heter Marie Bjørsol. Siste året så har jeg jobbet på et prosjekt som har vært i samarbeid med Kværner. Multikonsult har hatt ansvaret for å bygge tre store kompressorbygg som skal stå på Nyhamna gassbehandlingsanlegg. Og siden jul så har jeg hatt ansvaret for follow-upen på det prosjektet. Det beste har kanskje vært det å jobbe sånn på tvers av disiplinene da. Og samarbeide med andre fagområder. Det å på en måte få beskjed om at byggene er på plass, og ting har gått bra. Da føler jeg liksom at jeg har gjort en god jobb da.